Sykkelen er framkomstmiddelet i utenaturen neste torsdag. Staven Brunlandnesområdet i Vestfold skal vi oppleve per sykkel. Sjøen og kyststripa har vi nært inn på oss nesten overalt. Kunst, kultur og matglede har vi med, og selvsagt er vi nært på naturen selv. Er jeg en blomst? Det vet jeg ikke. Med løftet blondeparasol står jeg blant pengurt og vikke og storkenebb og jonsovkopp. Sykkeltur i Vikingland i utenaturen neste torsdag. I antennetimen klokka 20.45 spør vi om det er riktig å tvangsinternere HIV-positive. Nå skal vi ut i lydløypa vi med Lars Klevstrand. Sist høst feiret han jo sitt 25-årsjubileum som artist. Nå skal vi møte ham i en helt annen rolle. I en serie på 8 programmer skal han ta oss med til forskjellige utesteder i Oslo som han har spilt i løpet av sin lange karriere. Men nå altså som programleder. Og i dette første programmet der møter vi Lars Klevstrand og vennene hans i musikklubben Cosmopolit i Oslo.